sammen, og velkommen så mye tilbake til en ny Get Ready With Me! Nå er det kjempelenge siden jeg har hatt en Get Ready With Me, og jeg gleder meg masse til å prøve ut sykt mange produkter som ligger foran meg nå. Det er mye nytt, mye jeg ikke har prøvd før, mye jeg også har prøvd veldig mange ganger som jeg er veldig glad i. Men ok, jeg tror egentlig vi bare skal starte, og jeg skal selvfølgelig starte med å prime huden. Altså, det produktet her har jeg brukt så mye siden jeg kjøpte det når jeg var i Cannes. Den settingsprayen her er bare helt rå. Altså, jeg bruker den først, jeg bruker den før make-upen, ikke etterpå. Jeg er litt sånn redd for at det skal bli litt for dewy hvis jeg bruker den etterpå. Men den lukter så godt, og det er bare så deilig å få den på huden. Da har jeg selvfølgelig allerede brukt dagkrem, serum, øyekrem, så tar liksom den på toppen. Så kommer primer. Det er lenge siden jeg har brukt de custom cover dropsa nå, de blotting drops. I dag er en kjempelang dag for meg på jobb. Jeg skal møte i Oslo, møte i Oslo rundt klokka 4, og så er jeg ferdig i dag klokka 1, og så skal jeg kjøre hjem. Så jeg må ha en make-up som kommer til å holde godt, holde lenge. Og ting holder mye lenge på meg hvis jeg er litt rande matt. Jeg vet egentlig ikke om jeg synes at de her har vært helt rå, liksom. Jeg synes de er ålreit. Den får huden til å bli litt sånn sticky, samtidig som jeg føler at porene mine kanskje blir litt mindre. De stikkene her har jeg blitt så fascinert av. Dette er NYX sin Strobe of Genius. Det er sånn holographic, vanskelig ord. Holographic highlighter sticks. Se så kul! Jeg blir helt blå! Så jeg tar litt av den nå, bare på før foundation, for at den liksom skal skinne litt gjennom. Nei, kanskje ikke på nesa. Jeg kan ta litt her. Altså, NYX har overrasket meg på så mange måter, produktene dem, så jeg har tatt med masse nå her, som jeg skal teste ut. Jeg har liksom hatt et sånn blandet forhold til NYX. Jeg hadde masse NYX når jeg var litt yngre, men så har jeg liksom følt at jeg har dette litt av, for jeg klarer ikke helt å følge med på hva som er nytt og ikke. Men jeg tror jeg må skuffe dere med den kombon her i dag, fordi, som sagt, jeg skal på jobb lang dag, må ha en foundation som jeg vet sitter hele dagen. Da tar jeg den lille cocktail-miksen min. Jeg tar cirka ett pump Born This Way, og så tar jeg cirka tre dråper av Remarkable fra Marc Jacobs. Mikser dette sammen. And apply. Nå skal jeg gå inn med concealer, og jeg skal bruke Tarte sin Shape Tape. Men jeg tenkte jeg skulle forklare det litt. For det er ofte jeg ser når jeg er ute rundt omkring, hvis jeg er ute og har kunder, eller hvis jeg er i butikken, at ikke alle vet forskjell på for eksempel de typene her concealer. Du har jo også de concealerne som er i en liten pott, eller de som er kompakte generelt. En concealer som det her, som ofte har en sånn kost-tiltupp, og som er sånn du kan skru i bunn, er ofte en highlightende pen. Altså, hvis du skal ha den rundt omkring i ansiktet, så vil du gjerne ha den på de stedene du har lyst til å lysne. Som for eksempel under øynene, på haka, på nesa, det spørs jo litt, hvor du har lyst til å lysne. I panna, rundt omkring der du har lyst til å få fram trekka i ansiktet. Den skal ikke brukes på for eksempel en kvise, eller urenheter, eller sånne type ting. For du har ikke lyst til å få fram det. Selv om du tenker at det er liksom fint å lysne det partiet fordi det kanskje er rødt, eller at det er litt sånn hissig eller brunt. Ikke bruk den her. Jeg tok egentlig med den bare for å vise dere. Det gjelder alle sine typer sånn her. Bare ikke bruk en sånn lysnende concealer. Ta og hør med de som jobber der hvis du er litt usikker. Det her derimot er liksom ren pigment. Det her er bare dekk. Det her går ikke på å lysne noe. Den er ikke noe transparent. Den er bare dekkende. Ta litt sånn greit på hvite da. Jeg tar også litt av Urban Decay sin Naked Skin. Bare for å... Det her er mye lettere concealer enn den Tarte sin. Denne her er litt mer fuktighet, og gir meg litt mer glød. Så grunnen til at jeg liksom bruker de to forskjellige her, er at den sitter jo så godt. Den sitter gjennom vær og vind, mens denne er mer fuktighetsgivende og kan være finere rundt omkring i ansiktet. Jeg liker å bruke Tarte sin under øynene, der hvor på en måte huden min beveger seg veldig når jeg prater. Gir det her mening i det hele tatt? Nå ble jeg usikker. Jeg skal selvfølgelig bruke La Mer The Powder til baking, fordi jeg har faktisk ikke klart å legge det her fra meg. Siden jeg hadde den first impression, jeg synes det er sykt bra. Sykt bra! Det er bare så tynt og fint og deilig under øynene. Så jeg vet faktisk ikke hva jeg skal gjøre når jeg blir tom for det her.
Jeg vet liksom ikke, nei, jeg vil ikke tenke på det. Da den tiden her på året gjør meg så tørr. Det er helt grusomt. Jeg ser liksom tørre flekker rundt omkring i hele ansiktet. Og så har jeg oljete, og så får jeg små kviser, og så vet du hva. Jeg er faktisk veldig spent på hva slags øyeskygge jeg skal gå for i dag. Jeg skal jo på en måte være på dette showet da, så jeg må jo se litt fresh ut. Jeg skal også bruke litt av The Velvetizer fra Urban Decay in my whole face. Dette også er et artig produkt. Det finnes liksom ikke noe mer sånn knust produkt enn det her. Jeg tror det på tide å få litt form tilbake til dette stakkars matte fjeset. Så jeg skal gå inn med Urban Decay sin Naked Shapeshifter. Dette er helt nytt for meg, jeg har aldri prøvd det før. Jeg skal bruke den siden her som er matte farger. Eller pudderprodukter. Og hvis dere ser her, så ser dere at det er krem. Og så ser dere her, så er det pudder. Og jeg skal bruke da pudderproduktene. Jeg tenker jeg skal bruke den nå. Den her er ganske grå i fargen, så jeg legger den liksom bare akkurat der hvor jeg ville hatt skyggen. Så går jeg over med litt bronze etterpå. Nå skal jeg også bruke en gammel god favoritt fra Shiseido. Dette er deres bronzer. Dette er farge 02. Jeg vet ikke om dere husker en gang når jeg snakket om den her. Jeg elsket det produktet her før. Jeg synes det gir så fin glød. Fargen er fin. Og så oppdaget jeg alt annet i verden, og så begynte jeg å bruke det. Men denne er fortsatt like fin og gir en kjempefin farge. Dette er også Sueva sin 101 kost. Jeg husker ikke helt om den heter noe spesielt. Luxe Face Definer. Ok, så før jeg tar bryna bare litt sånn kjapt av kamera, så skal jeg også bruke den der. Jeg har aldri brukt den før, det er en highlighter i dette kittet. Jeg tror det er den eneste shimmerfargen-tingen som er her. Så skal vi se da. Ja! Denne var intens. Altså, i forhold til hva jeg pleier å bruke for tida, så var faktisk den her intens. Jeg har liksom roet ned litt den der ekstreme highlighten. Begynt å bruke litt mer sånne forsiktige highlights. Yes, så dette bare roes ned nå. Men fargen er veldig fin, synes jeg. Den er liksom sånn beige-gull-aktig. Og jeg kjenner jo nå, når jeg liksom får litt ekstra highlighter på, at jeg har jo savnet. Har savnet det. Må si det. Jeg sliter litt sånn med fargene her i dag, fordi sola holder på å komme ut ute. Men i hvert fall, jeg skal bruke en blush, og det her er MAC sin Warm Soul. Jeg synes den er så fin. Jeg tror at den looken her kommer til å bli litt kaldere på øynene. Jeg føler liksom at det passer hår, genser, øredobber, selv om ikke jeg skal gå med noe av det her etterpå. Så skal jeg prøve en litt sånn kaldere look i dag. Selvfølgelig så skal jeg sette alt med All Nighter. Vifta mi. Og vift i vei. Så nå skal jeg bare ta bryna av kamera. Jeg skal bruke Anastasia Browies i Medium Brown. Så kommer jeg tilbake! Bryna mine er så forskjellige. De vokser så forskjellige. At jeg har akseptert at de må være forskjellige. Men, jeg tenkte at jeg skulle bruke dette palettet i dag. Dette er fra Buxom. Jeg var så heldig og fikk det her i posten, så jeg tenkte at jeg skulle teste ut dette i dag. Oi! Skikkelig leopard print. Ok, ok. Aldri testet det før, faktisk. Vi har jo litt nøytrale toner her med skimmer, og så har vi litt sånn kaldere farger. Litt mot litt sånn mavi-rosa. Det liker vi. Dette har blitt min nye favoritt blending brush. Det er Morphe M535. Jeg begynner med den der, ja. Lingerie Lover. Ja vel. Sitter jeg litt langt unna nå? Jeg kommer litt nærmere. Nå kommer sola, det er i hvert fall helt sikkert. Åh, det blir deilig faktisk, når jeg skal kjøre etterpå inn til Oslo i fint vær. Det elsker jeg. Ok, Lingerie Lover på en stor blendingkost. I globalen. Den jobber jeg nesten litt over globalen, fordi at globalen min, der skal jeg ha en enda mørkere skygge. Nå skal jeg gå over på den. Den heter Spoiled Sexy. Og den skal jeg bruke på en annen kost. Så jeg skal ta litt av Spoiled
sexy. Og den skal jeg liksom legge under den andre i global. Så det du vil se nå når jeg har øyet åpent, det er liksom den første skyggen. Og så når jeg lukker øynene og får, for å få litt mer drama, så legger jeg den her litt lenger ned. Jeg kommer også til å dra den ganske godt og langt inn her inne. Det gjør jeg ikke egentlig til vanlig. Altså sånn til hverdags så legger ikke jeg så veldig mye skygge her inne, men med den her. Det er så softe farger liksom, det er så myke farger. Og det lyset her kommer til å gjøre meg totalt gæren. Herregud, nå beklager jeg mye klipping og limming i denne videoen her, men det lyset ute nå vil ikke jobbe med meg. Siden jeg allerede har en del på kosten, så kommer jeg også til å legge den her under øyet. Dette er nesten sånn jeg kan gjøre uten speil, for jeg bare kjenner på en måte hvor jeg vil ha den fargen. Og hvor langt ned. De skyggene her er foreløpig veldig gode å jobbe med. De blir liksom jevne og fine. Ikke noe patchy. Skal bare gå over med blendingkosten min i overgangene. Og jeg tenker at jeg legger den her. Den heter Wild Nights. Og at jeg skal legge den litt på hele locket. Da bruker jeg bare fingeren min, for jeg synes noen ganger at det gjør at pigmentene kommer mye bedre fram. Og så tar jeg heller en kost helt opp mot globalen, bare for å jobbe meg liksom litt opp der, så ikke kantene der blir så skarpe. Og så bare for å gjøre den looken her enda mer intens, så skal jeg gå inn med en sort farge. Dette er Blackout fra Urban Decay. Nei! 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 I hvert fall Blackout fra Urban Decay. Den skal jeg ta litt i ytterkant. Helt her. Jeg klarer faktisk ikke å holde meg unna det her heller, fordi de fargene her nede, altså de fire her, har jeg vært helt... Altså, vet du hva? De er så fine. Kanskje jeg heller skal gå for den nå, da. Det hadde vært veldig kult med den, men jeg lurer på om jeg skal bruke den. Ja, det blir bra! Kult! Det skal liksom bare være en sånn liten effekt. Ok, nå må jeg faktisk kjappe meg litt, fordi jeg skal reise til Oslo. Jeg skal bruke Urban Decay sin 24/7 Glide on Eye Pencil i Apfixia. Ja. Jeg skal i hvert fall bruke den på våtkanten litt kjapt, kjapt, kjapt. Så bare helt innpå her. Jeg gjør så mye rart med munnen når jeg legger make-up. Det er helt sykt. Ok, nå har jeg faktisk et spørsmål til dere. Hva er deres favorittmaskara? Altså, alle har en favorittmaskara, det er jeg helt sikker på. Min er Chanel Le Volume. Jeg har mange andre jeg liker også, men jeg tror at det liksom er favorittfavoritten. Men hva er deres favorittmaskara som ikke liksom smitter her oppe, som ikke klabber for mye, som du får masse tjukke vipper av? Let me know! Ok, så en litt vel tørr maskara er på, da blir det mye vipper. Jeg skal avslutte med lepper, og jeg regner med at jeg har en eller annen farge inni her som kan matche meg. Jeg fikk den her i går. Soft Matte Lip Cream. Gigant. Det her er Oh Snap Lip Liner fra Colourpop. Så søt! Liten mini! Den kanskje. Den kan vi prøve. Toulouse. Jeg tror egentlig jeg angrer litt på den. Ja. Jeg bare drar det litt ut, og så angrer jeg på den. Den her går helt på kanten, og det var Cypress. Så tror jeg faktisk at jeg skal toppe den med White Russian Lip Gloss fra Buxom. Den her er så deilig. Glossy Lips, lenge siden jeg har hatt. Ok, så tror jeg bare jeg skal gå og fikse håret, så kommer jeg tilbake. Sånn! Da har jeg fått litt volum og litt mer hår. Da er faktisk den looken her ferdig. Jeg er alltid litt sånn usikker på hva jeg faktisk syns om sånne kalde farger på meg selv.
Men det var egentlig veldig kult å prøve. Gøy å prøve nye produkter. Og tusen hjertelig takk for at dere har vært med meg. Jeg skal selvfølgelig vise dere noen close-up, og alle produktene står nede i infoboksen. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Ha det!